Velkommen til at jeg spiller Draw My Thing. Jeg spiller alene i dag, ingen Charlotte dessverre. Ha! Gjør du ikke det, så jeg kan tegne din ting. Hæ? What? Hei alle sammen, jeg tror det er her ute du har kamera, ikke det? Nei. Ok, er det her borte du har kamera? Ja, yeah! Og så litt sånn YOLO swag. Woo! Du har jo gjort dette før, jeg har jo ikke gjort dette Draw før. Draw My Thing. Er ikke det bare tegning da? Jo, nå er det jeg skal begynne å tegne her. Da er det King Kasma. Engelsk. Hintet nede, du ser hvor mange streker det er. That is no longer silenced. Du må skrive på engelsk, så. Yes, baby. Men han må jo begynne å tegne ja, først da. Ja, det er helt riktig. Eminem. Nei. Elefant. Han kommer til å skrive det, så. Ok, han er eyepatch, selvfølgelig. Det var utrolig irriterende at du okay. Så det før du skrev det. Men hvorfor skulle han ta oss og... Han på seg bikini. Om han? Det er jo i så fall en jente. I så fall en hund. Hva er det? Hva er det øynene dine, henne, frøken? Feil veis. Ja, fem. Fem? Fem. Hva er det for noe? Ok, er det et ansikt? Er det en cat? En dog? What the what? Hæ? Cat? Oh, slutter det på. What? Hva er det for noe? Det der var utrolig dårlig. Photo. Photo, det var dårlig det. Hva i huleste var det for noe? Det var min tur. Er det min tur? Ja, men du må ikke se. Nei, jeg skal ikke se på deg. Slapp av, slapp av. Selv om jeg liker på deg, så se på deg. Hvorfor kan jeg ikke se deg da? Oi! En grønn linje. Skal jeg gjette på norsk? Nei. De tre grønne linjer. Helt riktig. Flower. Ja, det er faktisk ikke så dumt det. Jeg vil ha den. Hva er det som er grønt da? Hva er det du tegner, Linn? Hva er dette? Oi. Ok. Hva i... Bambu? Var det... Var det meg? Var det en panda? Var det en panda? Var det en panda for reals? Linn, kom her, skal jeg vise hvordan en panda ser ut. Ser du meg? This is how I look. Åh, vekk fra meg, vik! Hva gjør du for noe? Jeg gjettet det! Jeg gjettet det! Hva var det? Tuller du med meg? Hva synes du da? Oi, oi, oi! Yes, nå skal du tegne her. Nå skal jeg se på deg. Struggle. Åh, får ikke jeg lov til å... Det blir bra. Du vet, det er sånn fill-knapp at du kommer. Nei! Altså, om ikke dette her var noe av det beste dere har sett bli tegnet noen gang, så vet ikke jeg. Så vet ikke jeg! Ja, nei! Hæ? Jo! Se på... Ja, det var skikkelig bra, Kristoffer. Var ikke det? Ja, det var veldig bra. Jeg synes egentlig jeg skulle fått poeng for tegningen min. Hva? Åh, dette blir bra! Dette! Er du klar, Linn? Dette blir bra. Er du klar, Linn? Jeg er klar. Det er litt kjipt at jeg ikke får sett det når du tegner. Jeg ser de andre, men du er usynlig. Circle of Trust. Hva er det du tegner for nå? Santa. Nei? Snowman. Ja, vi må kanskje ta det bokstavene her. Hva er det? Hva er det? Dobbelt på... Hva er dette for noe, Linn? Ok. Har du tegnet bra, altså? Yes! Det var bra! Takk, jeg klarte det. Det var en klovn, selvfølgelig. Veldig bra tegnet, Linn. Jeg kunne skrevet det, bare Kristoffer. Du er søt, da. Du er søt. Ah!
Jeg liker det. Er det tre ord? Det er to. To ord? Ok. Hva kan dette være da? Å, Kristoff klarte det. Å, Kristoff klarte det. Jo, da. Fishing rod. Ja, da. Søren. Try me, da. Try me, folkens. Hæ? Det er du som skal tegne. Ja. Ja. Er du klar? Å. Ok, vi får ta denne rossen i dag. Å, vi kommer ut til hjertet det. Yeah, baby. Yeah. Yeah. Du har dødsmange poeng. Jeg kommer aldri til assassin. Selvfølgelig, og så... Men hvorfor får du tegne ferdig når jeg... Jeg vet ikke. Hæ? Jeg skal være feil? Nei, du fikk klart det, du. Ja. Men... Jeg lurer på hva... Ja! Nei. Can I get your autograph, sir? Om jeg fikk 14 poeng. Ja, det kan være. Om jeg knuste dere? Det kan være. Det er hvertfall julenissen. Julenissen. Ja! Julenissen er her! The day is saved. Nå skal det tegnes. Hvor er du? Nå skal Santa. Det tegnes. Santa! Do you wanna build a snowman? No! I lost Santa! Det var ikke julenissen som var veldig flink til. Ja, det er. Black. Space. Oi, her var de på han, altså. Kino. Nei, en R midt ute der. Earth. Earth. Welcome to Earth. Ja, men nissefar, du må tegne noe. Nei, han vil ikke tegne noe. Men jeg er klar. Dark. Det er en bort. Det er en bort der. Kirby. Kirby, ok. Hva er det? Hva er Kirby? Er ikke det en sånn spillefigur da? Å, dette blir bra. Er du klar? Er du klar, Linn? Nei, er du klar? Jeg er jo født klar. Hallo, hva tar du meg for? Nei, hva kan dette være for noe? Oransje. Teddy. Hva? Det så ut som pizza, men... Ok, var det så dårlig? Hæ? Hvordan klarte han gjette det? Hæ? Å nei! Jernteppe! Hva? Må jeg fortsatt tegne? Hotdog. Ja. Det er greit. Vent, var det ingen som klarte det? Jo, han ene klarte det. I'm so confused at this game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oi, hva kommer egentlig nå? Bør det ikke sensureres? Det er dyr. Det er dyr. Du gjettet det? Ja! Hæ? Boom! Hæ? Det er en dinosaur. Du kan ikke hjelpe meg. Da kan ikke jeg gjette på det. Hæ? Linn. Kanskje gi meg... Gjette på, du får ikke poeng for når jeg klarer det. Gjør det vel? Gjør du det? Ja, da... Og så sa jeg det. Ja, men... Og så skrev du det ikke. Nei, jeg gjettet ikke på det. Jeg er fair player, jeg vet du. Men jeg trodde det var en som klarte det, og så bare done. Nei, du får mest poeng hvis du klarer det først, etter det jeg har skjønt, men... Jeg droppet jo å skrive ting. Ok, greit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dette kan jo bli interessant. Og kødder du med meg? Ok, jeg vet dere som sitter og ser på og vet ordet av meg, nå bare tenker, hva i huleste er det du tegner, Kristoffer? Nei. Nei, Linn, det er så dårlig dette her. Nei, jeg var for sen. Hva var det du var på vei til å gjette? Jeg skrev plommer med to M-er. Skulle du gjette det? Ja. Kødda du? Du brukte veldig lang tid da. Ja, men du hørte jo, det var jo brainstorm, brain fart som... Det er tusen. Det er bare stoppet helt uten meg. Beklager. Innskyld. Det går bra. Det går heller fint. Kaktus. Tree. Du vet det. Ja, jeg vet det. Hæ?
Han har, grønn er bare noe han var dret i det, han. Hva tror du dette kan være, Alin? Det er en jente, men... Oi! Hva skjer her nå? Pisten! Hva i huleste var han på vei til å tegne deg? Nei, på vei til? Jeg vil si han tegnet deg. Hva? Var det nisse for? Bad Santa! Bad Santa! Wow! Veldig en deep in the drawings. Vi ser det, Alin. Hva tegner du for oss i kveld? Et hus. Hva i huleste? Church? Chapel. Ah, med en P, kanskje? Hvordan skrives chapel, da? Jeg er sikker på det, chapel. Oh, nei, det er kanskje ikke. Church? Apple? Apple. Tempel. Lime soda. Å, nå står han i veien! Hvordan skrives anchor, da? Jeg vet! Anchor? Er det mulig? Sånn må det skrives. Hæ? Nei, det skrives på sånn spesiell. Folk kommer til å leve! De kommer til å leve! Ja! Hvor skrev du det? Anger. nei! Yes! Nei! Nei! I'm gonna win this round! Jeg vet ikke hvem som kommer til å hisse seg på meg. Petter. Han kom til å si det, så jeg er så dum! Hjelpes meg! Men vi klarer ikke denne første klasses engelskoda, så jeg vet ikke, we should be ashamed of ourselves. Begging you! Hva er dette? Yes! Hva er det? I've won this shit. Går det an å lage en pil? Det går an å lage en pil. Ikke et hakekors, Kristoffer. Det er ikke en pil. Det var ikke så dumt. Var på vei til å være pil. Hvem? Du vant, du. Gratulerer, jo, takk. Gratulerer. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Dere må se lys på livet, for dere har sikkert ikke satt dere fast i et hull sånn som jeg har gjort. Og hvis så lenge ikke dere har satt dere fast i et hull sånn som jeg har gjort, så går nok alt bra til slutt. Det skal du se. Men du, tusen takk for at jeg så på. Ja. Jeg og Linn har noen fantastisk hektiske dager i møte, for vi skal jo drive og flytte nå. Ja. Og pusse opp bad og hjelpes meg. Men vi skal nå sikkert klare å få ut noen videoer til deg, for vi er jo mange andre fantastiske folk her i gjengen. Så kos dere da. Og så ses vi igjen meget snart. Vet du hva? Vi ses igjen i morgen. Ses igjen i morgen, faktisk. Ses igjen i morgen. Det er helt riktig. Nå må du slutte. Nå begynner vi en ny runde. Okay. Ha det bra! Ha det bra!